På Stockholm, fantastisk vær der. Det er det ikke her i Stavern i dag. Det høljer ned, men Stag er klar for kamp mot Ørn Horten sitt andre lag. Bunnlaget Stag, altså. Vi spiller på Kaken i dag. Jeg aner ikke om det er riktig uttalelse, men... Det både regner og blåser, og er skikkelig surt her når bunnlaget Stag, da. Som spiller hjemme, tar imot Ørn Horten sitt andre lag. Faen, det her blir en sur kveld, altså. Stag ligger nest sist, og de kan beholde plassen hvis de... De klarer ikke å komme noe høyere på tabellen, men hvis Åsgårdstrand rykker opp, og ja, Flint for eksempel ikke rykker ned, så blir det jo et lag mindre i 4. divisjon Vestfold, og da beholder de plassen. Så det må de håpe på. Så får vi sjokkledelse til hjemmelaget, da. Kan det bli spennende, dette her? Det er gøy. Jubles det på tribunene. Ikke at disse tre er nøytrale, men de her jubler sikkert. Ser jeg matchen her da? 2-0! Siste mulighet i første omgang da. Vi får 3-0 da på et lite kremmerhus. Det er ledig mot i vinkelen der, ser det ut som. Oi! Nei. Vi holder til pause da, hjemmelaget. Kippa. Oi, oi, oi. Hva er det du driver med, kippa? Halv sjanse der. Pause nå, for å si det sånn. Det høljer ned. Og så er det en god mulighet med en bra redning. Nå må du blåse dommer. Nå er jeg på overtid. Det er ikke helt så tynende det her lenger enn man trenger, for å si det sånn. Litt folk, altså. Vi har vel en 6-7 innsjekk i dag på banen oppå, det er sært. Så det er tid til her. Sorry. Vi kan gå ved veien til ABN her. Og der da. Så er det en ny god redning. Ja, fått varme oss litt inn i pausen da. Nå er lagene tilbake på banen. Fist ikke ut. Øljer ned som vanlig. Frekk redusering da. Herlig innlegg. Også tapp inn på bakkastet. Eller tapp inn. Det var jo en fin volley, strengt tatt. Og da er jo den gutta med igjen. Det er ganske surt det. Herregud, solorad fra midtbanen. Vi fikk ikke det på tape dessverre, men vi får ta jublinga. 3-1 til hjemmelaget da. Steike for et mål. Varmer i regn der. Slutter aldri å regne i den kampen her. Han avgjør deg ganske keen på å komme seg hjem snart. Han har stått og fryst i 2x45 da. Nå er vi straks på overtid i matchen. Og da trent hjemmelaget. Det blir noen vasken hjemme seg, jo. Da får vi en sen redusering fra Horten-rekruttene, da. Spørsmålet er om det er for sent. 3-2 nå. Et god an 14 på topp, altså. Fy faen. Går neste gang å holde paraplyen, vet du. Og der sitter den endelig igjen hjemme seg, og 3-2 til Stag i dag. I en match som kommer til å huske for et helsike senere. Og et sinnssykt solomål til 3-1. Det ender 3-2. Kapteinen var god for ham, men ikke god nok til at han kunne unngå seier for disse gutta her. De er happy. Og vi ser da om Åsgårdstrand rykker opp, og de kan beholde plassen. Nå må jeg komme meg i bilen og komme meg hjem, få litt varme i kroppen, og så ses vi straks på en ny match.